Back with another. Vi kjører på null tid, null tull. I dag så er det ingenting som er på Nyhjel-TV. Det er ingenting som er på 7.30. 7.30 har ikke musikk lenger. Og det er ingenting på vei, og det er ingenting av noe. Så vi tar en request. Request. Og jeg tenkte vi skulle kjøre på med Dedikert med MG Feat Jonas Benjub. Benjub? Hvordan uttaler du det da? Benjub? Vet du faen, jeg føler jeg har hørt om han Jonas Benjub før. Tror det. Jeg må ærlig innom, jeg tror ikke jeg har følt han før, for å være ærlig. Men ok, vi sjekker ut nå, med gutta, med på Reacten. MG, jeg tror ikke jeg har hørt om MG. Sjekker vi. Musikkinnom til Dedikert, ut fra MG-en og Jonas Benjub. Takk til Ringen Bilverksted og Indus Majorstuen. Ok, greit. Jeg tror vi bare kjører på, jeg har ikke så mye. Jo, folkens, de glemmer det her green screen-greiene. Og som dere kanskje ser, så har jeg fått fucking blur. Ser dere blur? Det er spa. Blur er spa. Øppe produksjonen. Det er ikke dumt. Nå er det jeg virkelig fokus. Se på det dere skal se på. Nei, dyr. Men ok, vi bare kjører på null tid, null tull. Glem det pisse her. Ok, gutta. Ja, det var Jonas han hadde tenkt på, han lille sjukassen. Men jeg føler han har rappet nå siden jeg var ung. Hvor gammel er han egentlig? Han må jo være 40 år gammel nå. Jeg vet ikke, jeg føler jeg har sett han rappe hele livet mitt. Det er veldig utrolig. Men vi får se, kanskje han har blitt bedre på de 30 årene her. Vet hva jeg kommer til bordet, jeg ikke redd for å spise den maten alene. Sitter med tanker om hvem som fem, bare hojas med hjertet, jeg ønsker disklose. Født i en blokk, var på jobb når du sover. MG sa sabber, det kommer, jeg lover. Burde hatt knebe, skiter i bønn hele natten, men allting opp til han. Nei, men det er fett det her da, det er fett det her, gutta, det er dope hook. Dedikert greiene er catchy det er catchy, kanskje litt sånn poppa, litt sånn party pop. Minner meg litt om Vanilje, av en lang grunn, husker du unge Ferrari, når han fortsatt lagde fet musikk. Vanilje var dritt opp da, men det minner meg litt om det av en lang grunn. Det er deep bars, jeg vet ikke om det var så fett bars, men det var litt som han ber til Gud og vanner planter med tårer, jeg vet da faen. det er deep, det er greit det. De er dedikerte. La oss høre MG da. Han ser som en ex-odlending. Vi er her. Parker din døra, jeg driter i trøbbel. Trenger en gobe, jeg fyller til køben. Trenger en berg som bare er min. Jeg liker finne på fyller under med Luganja. Way up Akarana. Ikke som før nå, legger han ansvar. Men det er spett, det er fett, det er spa, den er litt igjen, skulle ikke ha stoppet. Men det er spa, det er fett beat, det er fett folk, det er rappefett, det er dope shit, og de rapper ikke om fucking gunner og hvordan de skal plase det hele tiden. Ja, de rapper liksom om, jeg tror de egentlig rapper om at de er dedikert og ber til Gud om at de skal greie det, og inshallah, og bokser opp, og spa shit, det er dope det da, jeg synes det er spa, ja. Og det er liksom, det er radiovennlig, fucking sånn greie kidsa kan høre på, liksom. Det er fett, liksom. Man skal tre, ja, ikke kidsa. Men du skjønner hva jeg mener. Det er dope. Ja, det var ikke så mye vits å slutte, men det var spa der da, det var dope der. Jeg liker også at låta var til 2 minutter, og ikke fucking 4-5 minutter, som noen av de låtene her holdt på å bli gal, jo. Spa, dope, jeg synes de rappet fett, fett hook, han MG sang fett, begge rappet bra, fett beat, bra, fett, grei musikkvideo også, kanskje ikke den dopeste musikken jeg har sett. Jeg ser visual på Allier hele tiden, men han ser ut som han begynner å slappe av nå på dronen. Du må steppe av produksjonen, hva så vi på egentlig? Samme fucking Duf-restauranten og en eller annen verksted-greie på Duf. Men det er fett, det er ikke så mye å si på det her, det er dope, det er spa. Dope. Kan vi lese kommentarfeltet av folkens? La oss gjøre det. Shablo og MG på tun. Uff, de skuffer ikke. Så store beat value. Underrated. Få sove på denne.
Og han har kommentert på meg, Mathias Royas. Shoutout til deg, kompis, du driver og kommenterer på videoen min også. Han sier kanskje han som, det er sikkert han som har recommendet han. Han sier underrated, folk så på den. Nei, jeg er kanskje litt enig, jeg har ikke hørt den. Og den var dope, det var spennende. Det er ikke en banger som jeg kommer til å putte på lista, men det var fetere mye, jeg er enig i det. Det var dope, det var spa, gikk ut av kjærlighet. Folk sier, YLTV driver og kommenterer hver gang, og de skyter ut kjærlighet, det er fett da. Det er noen som sier for mye autotune, altså litt irriterende med mye autotune. Nei! Autotune er dope, faktisk. Jeg tenkte ikke over det, jeg synes det var spa. Det var dope og fett. Gud, det er spa. Heftig shit. Jeg tror det ble kort å chill and react i dag. Vi bare, du vet, null tull. Ta og gi meg like, ta og gi meg subscribe, all that good shit. Og så snakkes vi på, gutta. Request.